Det jeg skal prøve å gjøre nå, det er å hydrolysere sukkeret. Først har jeg litt vann i reagensrøret, og så har jeg sukker oppi det. Men foreløpig altså ikke en Benedikts løsning. Jeg skal ikke ha mye sukker. Så er det at sukker er ikke, altså sukrose er ikke reduserende. Og det står alt sukker her. Sånn, da er det vel lite sukker å se. Tilsetter vi saltsyre til den sukkerløsningen her. For å gjøre den sur. Så setter vi den først bare opp i det varme vannet her i stund, og så skal vi vannbade. La det stå i stund. Ja, nå er det kokende vann oppi her. Sånn at røret med druesukker og saltsyre blir vann. For en tid tilbake så lagde jeg til noen rødkålpinner, noen bomullsrødkålpinner. Det kan jeg putte ned i røret her, så kan du se at tuppen på den der blir rød, og det tyder jo på at løsningen er sur. Betyloransje opp i løsningen. Da ser du at løsningen blir helt knallrød. Vi skal tilsette da litt natron for å få neutralisert. Løsningen her, og nøytral løsning, men her, metyloransjen er jo oransje. Ja, nå er vi kommet over, godt over på basisk side, men det gjør ikke noe særlig. Du ser at den øverste rødkålpinnen skifter farge til grønn, så vi har en basisk løsning her. Det er greit. Tilsetter vi nå da litt av Benedikts løsning til det her. Nå er det fortsatt stå på varmt vannbad. Det tar jo stund før reaksjonen blir fullført. Du ser allerede nå en fargeforandring.
kan være en del sånn interferens mellom indikatorene her og sånn at den fargen vi får vil ikke være helt den vi kanskje er ute etter. Vi skal ha litt mer av Benedicts løsning oppi der. Tydelig, sterk reaksjon for Benedicts løsning. Så det har skjedd noe med det vanlige sukkeret når vi hadde saltsyre oppi der og hadde det på varmt vannbad. Det vanlige sukkeret er blitt til sukker- og vannløsning har blitt gjort om til en sukker- og vannløsning som nå er reduserende. Vi kan nå til slutt da, ta røret opp, og så kan vi kjøle det ned på kaldt vannbad og se hva som skjer.